Representanten Are Helseth brukte bilder fra skipsfarten og mente at det var storm som var utfordringen i forhold til overfarten. Og når jeg hørte på statsråden og representanten Helseth, så vil jeg heller si at det minte mer om at tåken hadde lagt seg i kanalen. Fordi at det nesten umulig å høre statsråden snakke om dette temaet uten at de tre trylleordene gjentas til stadighet, nemlig «jeg forutsetter at», «jeg legger til grunn at», og «jeg forsikrer meg om at», til enhver problemstillingen som tas opp knyttet til denne saken. Og sånt har det vært så lenge Stortinget har etterlyst utfordringer knyttet til denne omstillingen. I forhold til den virkeligheten som vi nå står i, så vil jeg minne om det statsråden sa i Stortinget 10. juni 2011, når Stortinget hadde bedt om en redegjørelse om denne saken. Og sitat, da sa statsråden: «For å lykkes med omstilling er det viktig at både eier og ledelse og de ansatte er kjent med, er enige om mål og rammebetingelser, og at vi holder fast på dette selv om vi møter hindringer underveis.» Sitat slutt. Videre: Sitat, «Det er viktig å sikre dialog og bygge tillit internt i organisasjonen, men dette er ikke nok. Vi må også bygge tillit mot omgivelsene, og da særlig mot befolkningen.» Sitat slutt. Jeg tror neppe det er den beskrivelsen folk vil bruke hvis den skal sette noen ord på den situasjonen denne prosessen er i nå. Fordi at det er nesten umulig å finne andre som deler regjeringens virkelighetsbeskrivelse i denne saken, utenom den øverste ledelsen i Helse Sør-Øst og litt av den øverste ledelsen ved Oslo universitetssykehus. Ellers er statsråden og regjeringen helt alene. Fylkeslegen, Arbeidstilsynet, pasientombudet, ansatte, pasientene, omgivelsene, alle andre oppfatter denne situasjonen annerledes. Og det er ganske overraskende at statsråden da velger å kun lytte til den øverste ledelsen i Helse Sør-Øst med tanke på hvor krevende denne omstillingsprosessen er. Og det som overrasker, er at den tar alle de urovekkende signalene som kommer fra de ansatte og plasserer i en bås, nemlig omstillingsmotstand. Det er helt åpenbart at når man skal gjøre så store endringer som man her står forbi, så er det omstillingsmotstand. Men jeg er overrasket om at statsråden som er ansvarlig har mage til å tørre å plassere alle de alvorlige signalene som kommer fra de ansatte i den båsen, at dette er mennesker som ikke ønsker å omstille seg. For blant de signalene er det faktisk vesentlige advarsler om forhold som vil og kan gå ut over pasientene. Dette handler om to krevende endringer. Det ene er overflyttingen av pasientgrunnlag fra Oslo universitetssykehus til Ahus. Det andre er krevende samlinger av vesentlig virksomhet internt i Oslo universitetssykehus. Og det gjennomfører de to prosessene samtidig med det tempoet er ekstremt krevende, og det burde vært mulighet til å sette på tempoplanen, som også Høyre tok opp, allerede 12. oktober i 2010. Da sa statsråden i en tilsvarende interpellasjonsdebatt som vi har i dag, at statsråden viste til at Helse Sør-Øst og så videre tilpasser og identifiserer risikofaktor i prosessen, og at en ser på pasientgrunnlaget og overflyttingen av ansatte fra Ahus til Oslo universitetssykehus. Og, sitat, «Dette er tenkt gjort blant annet gjennom å legge til rette for overflytting av bemanning fra Oslo universitetssykehus. Det har vært forsinkelse i denne prosessen, men det legges nå til grunn at det vil være nok søkere ved de utlyste stillingene ved Ahus.» Nøyaktig 1 år og 2 dager senere svarer statsråden til representanten Afshan Rafiq at Helse Sør-Øst har informert meg om Ahus har hatt en krevende bemanningssituasjon osv. Dette har ført til at rekrutteringen av nytt personell ble forskjøvet fra årsskiftet 2010-2011 til en gradvis opptrapping i løpet av årets 10 første måneder. Pasientene ble flyttet over
før Ahus hadde kapasitet til å ta seg av det nye pasientgrunnlaget.